Skap et romantisk øyeblikk med en fremmed. Og Terje, tror du folk flest er åpne for et romantisk øyeblikk med en statsmeteorolog? Enkelte, men ikke kanskje så kjempemange, vet ikke. Nei, det blir spennende å se. Jeg håper i hvert fall ikke at du dummer deg ut, for å si det sånn. Men vi kan jo se på hvordan det gikk da Terje Alsvik Valle prøvde å skape et romantisk øyeblikk med en fremmed. Ja, nå skal du ut og lage romantisk øyeblikk, og jeg ser du har tatt med deg bøker. Jeg vet kanskje jeg skal prøve å miste de bøkene sånn tilfelle foran oh, ja, en dame. Åja, sånn rundt et hjørne. Wow. Ja, en sånt nå. Ja, vel litt overspilling. Litt overspilling, på... ja. Finn deg et hjørne. Ja. Lykke til. Takk. Så pinlig. Unnskyld. Beklager, altså. Hvorfor gjorde du det? Nei, det litt sånn... Du har lest det bort på bøkene? Nei, du har ikke det. Dette gjør vondt. Dette gjør vondt. Beklager. Det var ikke meningen. Beklager. Sorry. Ups, beklager. Sorry. Jeg tror jeg får prøve en annen taktikk. Nå har jeg prøvd å kaste folk, bøker på folk. Hallo, var det mye folk der inne i dag, eller finne bare? Ja, det var det. Ja. Hallo, var det fint temperatur der inne? Ja. Det var deilig å komme seg ned i skyggen. Det er så varmt i dag. Ja. Unnskyld, du har ikke bitt litt av solkrem til over, så har du det? Nei. Beklager. Ok. Takk. Ja, ja. Funkte ikke det heller. Ja. Du valgte altså å kaste ting på damene. Funket dårlig. Funket veldig dårlig. Det funket dårlig. Ja. Og så en rask prat om været. Det funket ikke det heller. Nei, jeg hadde litt mer tro på det, men funket ikke det heller. Det ble ikke veldig romantisk dette her. Nei, dessverre. Det ble ikke noe solskinnshistorie. Nei, det er jo ikke det. Men det er jo en slags Norges svar på Mr. Bean, da. Ja. Ja, men jeg tror ikke det var det som var meningen. Nei, men det er jo noe, det er noe å spole frem og tilbake og se opp til flere ganger det der. Ja, men hva var planen, Terje? Du skulle kaste bøkene på dem? Jeg skulle liksom miste dem egentlig. Men, ja, men etter det? Etter det så skal jeg liksom plukke dem opp for meg. Da. Men du var, og du utviste også veldig dårlig kroppsbeherskelse, for du holdt jo på å falle et par ganger når du kastet bøkene. Og skri på de bøkene. Ja. Jeg tenkte på, Terje, altså, du jobber på Meteorologisk institutt, ikke på Meteorologisk institutt. Så jeg så det nå. Ja. Nå skal vi se hvordan Randi gjorde det. Hvilken strategi valgte du egentlig? Jeg gikk til filmens verden. Og lot meg inspirere av Titanic. Ok. Altså, nå kan dere tenke egentlig hva dere vil. Den der bilen med den hånda som går ned og... Ikke ødelegg bildet, det høres romantisk ut. Ja. Da ser vi på hvordan det gikk da Randi Lioden prøvde å skape et romantisk øyeblikk med en fremmed. Jack! Hei, Jack. Iskaldt. Unnskyld, kan du hjelpe meg litt? Ja. Ja, det skjønner jeg. Jeg trenger en til å stå bak meg i vinden. Okay. Kan du være med på det? Ja. Ja, ok. Men jeg vet ikke, du ligner jo ikke så mye på Leonardo DiCaprio, egentlig. Har du hørt det? At du ikke ligner så mye på han? Så skal du tegne meg. Tegne meg som en av de franske jentene. Å, fy! Faen, så tykt! Jeg er så tjukk!
Hva tenker du, Terje? Synes du dette var et romantisk øyeblikk? Ja, ikke sånn som jeg definerer romantisk øyeblikk i hvert fall. Synes jeg kanskje ikke det. Er du egentlig typen som kommer med kritikk akkurat nå? Kan vi se hvordan du tok opp de bøkene igjen? Men det var noe med slutten der. Altså, du valgte en litt brå avrunding på det hele. Jeg synes det var så ubehagelig å stå der. At jeg valgte på en måte å ødelegge øyeblikket. Og du neget han liksom? Ja, jeg neget han. Ja. Så, som min taktikk i kjærligheten. Så det har funket så langt. Det gjenstår en deltaker, Elsa. Ja. Josine Pølsa. Ja, det kan hende. Ja, nå er jeg på hjemmebane, føler jeg. Romantikk! Hvilken strategi valgte du? Nei, hvilken valgte jeg ikke? Altså, jeg har jo tidligere privat, hvis du kan bare rekke det, så får jeg meg ofte tips om å være mystisk. Så ofte prøver jeg mystisk og være litt sånn, sitte liksom litt bakers på utestedet og sånn. Og to ganger da har to menn kommet bort og spurt om jeg har fått slag. Okay. Men nå tenkte jeg med at jeg skulle liksom få litt kontakt. Jeg har jo ikke ligget noen siden Obama-president. Uten at du har noe med det å gjøre. Da, da tenkte jeg liksom at jeg skulle, Nå viser jeg opp Eka i kjæreste. At jeg skulle liksom være tydelig på at jeg er en biff som du vil ha. Kan du ikke komme bort her og vise hva var det du... På deg? Hva var det du prøvde å oppnå? Nå er det mange misunnelige damer der borte. Nei. Jeg vil bare vite, hva var strategien din? Hva var det du tenkte? Dette med armen? At jeg skulle gjøre sånn, tror jeg. Ja, og så? Og så på en måte akkurat på ungkaren, da. Liksom, eller ungkarskvinnen, sånn. Oh, ja. Vil du ha denne rosen? Jeg tror det var det jeg tenkte. Og så skulle vedkommende ta hånden din og, ja. Og trekke deg inntil seg? Ja. Var det det som var målet? Ja. Merket du det nå? Jeg merket at det skjedde noe med deg, i hvert fall. Ja. Men da ser vi på hvordan det gikk. Da Else Kåss Furuseth prøvde å skape et romantisk øyeblikk med en fremmed. Hjertelig velkommen til Elses bryllup. Day after day, time passes away, and I just can't get you off my mind, oh. Hei, hei. Her går du. Her går jeg. Går det fint? Nei. Romantisk er det ikke. Ok, folkens, nå har jeg en ny strategi. Jeg satte meg ned her nå, for da kan jeg rope hei, hallo, bonjour, og så kan noen trekke ut hånd, så kan de hjelpe meg opp. Og så er vi i gang allerede der, med litt fysisk kontakt. Hei, hei. Unnskyld? Unnskyld? What do you think about Norway? Yeah, Norway. Yes. What? Nei. What do you think about Norway, sa jeg. Der kommer det en mann der borte. Han. Unnskyld. Hei. Er du efter? Nei. Nei? Veldig fint her da, for å oppnå den. Ja, litt nytt og fint. Ja. Hva er det du liker best med det? Jeg liker... Jeg vet ikke. Det er som... Jeg f***er. Sitt veldig snøy på litt. Men tenk at du skulle komme f***er. Da jeg er fra Bislett, og her står vi nå. Ja. Hvor skal du nå? Jeg er på jobb, men jeg bare tatt det innom her en tur. Kommer du? Ja. Nei, samme, ja. Ja. Vi ses da. Ha det. Hva er det du sier, Mia? Jeg sier det. Ja, hva da? Hva skulle du ligge med han i lunsjen, eller hva? Ja, altså. Hun var ikke så nærme, fordi at den personen som hun la han på syntes at dette var såpass ubehagelig at vi måtte sladde han. Ikke sant? Vi lager et underholdningsprogram her, og ikke skilt av Else. Ja. Nei, men han var veldig hyggelig. Og det var derfor, vi kan jo tulle mye å være grove og plump og sånn her, men det ble en hyggelig prat. Mm. Og da ble jeg, det synes jeg faktisk at det ble... ubehagelig. Ja. For det ble liksom ekte prat, da. Ikke sant? Så telefonnummeret mitt er jo 9...
Du har lyst til å møte meg uten sladd en annen gang. Jeg trodde at jeg syntes romantikk var vrient, men Terje, du bommet fullstendig. Ja. Det kan vi si. Du snublet, du var ikke i nærheten. Damene ble livredde og spratt unna. Randi var altså bare frekk. Og da sitter vi igjen med deg, Else. Er jeg vinneren? Else er vinneren! Yeah!